Kristoffer Hagen, da er det Kongsvinger igjen på yes. Briskeby, søndag klokka 15. Noen minner fra oppgjøret på Hjemselund? Nei, det var bra og dårlig for min del i hvert fall. Veldig bra i første 40, så jævlig vondt i ribbena siste fem. Vikende fortelling, vil du si det sånn. Det var kanskje fortjent. Jeg hadde kanskje forventet at det skulle skje noe, men nei, det var moro det, å vinne 3-0 der. Men nå er det ny match. Nå er det ny kamp. Hva tror du? Nei, det kommer nok ikke til å bli helt likt kampbillet, tror jeg. Vi skal prøve å ta dem litt mer og ikke ligge så dypt den kampen her. Får vi se hvordan det går. Jeg tipper det for å styre spillet og spille vårt spill mot dette laget. Det er jo en helt vanlig kamp, selv om det er det eneste lokaloppgjøret vi har. Det er viktig å slå Kongsvinger. Det er veldig viktig. Det er jo meg også, som kommer fra Hamar, så det er ekstra viktig. Tror du Førsund gleder seg, eller? Ja, han gleder seg sikkert akkurat like mye som det gjør. Forhåpentligvis mye mindre etter kampen. Ja, han skal kjenne at han har vært her. Det er helt riktig. Det skal alle på Kongsvinger få lov til å kjenne. Så. Hva slags velkomst tror du han får? Han har spilt i grønt og hvitt noen sesonger, og var ikke helt fin med Hamar og Hamkam før forrige match. Ja, han var ikke det, så han kommer ikke til å få noe bra velkomst, tror jeg. Men det tror jeg egentlig han bare liker. Send den hjemme som slakt. Så sender jeg om enda mer slakt enn forrige kamp, så da blir det bra. Lykke til i morgen. Takk for det.